Leksjon 1. Forberedelse for gjester. God ettermiddag, Anna. Hvordan har du det i dag? God ettermiddag, John. Jeg har det bra, takk. Hva med deg? Jeg føler meg bra. Jeg ønsket å diskutere rengjøringsvaner i dag. Det høres interessant ut. Rengjøring er viktig, spesielt før gjestene ankommer. Jeg er enig. Hva er en ting du alltid rengjør først når gjestene ankommer? Jeg rengjør alltid stuen. Det er der vi tilbringer mesteparten av tiden vår. Det er et klokt valg. Hva fokuserer du på når du rengjør stuen? Jeg rydder opp putene og støver salongbordet. En ren plass føles innbydende. Det gir perfekt mening. Har du andre områder du prioriterer? Jeg sørger også for å fjerne rot fra spisestuen. Det skaper en innbydende atmosfære. En ren spiseplass er viktig for vertskap. Har du noen gang følt deg forhastet mens du rengjør? Ja, noen ganger føler jeg presset for å rengjøre alt raskt. Det kan være stressende. Jeg forstår. Gjester dukker ofte opp uventet. Hvilke strategier bruker du for å styre tiden din? Jeg prioriterer oppgaver. Jeg fokuserer først på de mest synlige områdene. Det er en smart tilnærming. Hvor lang tid bruker du vanligvis på rengjøring før gjestene ankommer? Jeg prøver å bruke omtrent 30 minutter. Det er vanligvis nok tid til en rask opprydding. Det høres rimelig ut. Har du noen gang bedt om hjelp fra familie eller venner? Ja, jeg involverer ofte familien min. Teamarbeid gjør rengjøring raskere og morsommere. Jeg er enig. Å jobbe sammen kan skape en hyggelig atmosfære. Hva med deg, John? Hva rengjør du først for gjester? Jeg er nysgjerrig på å vite det. Jeg rengjør alltid kjøkkenet først. Det er et avgjørende område når du er vert. Det er avgjørende. Hvilke spesifikke oppgaver fokuserer du på kjøkkenet? Jeg vasker oppvasken og tørker ned benkene. Et rent kjøkken føles innbydende. Sikkert. Gjestene samles ofte på kjøkkenet, spesielt under måltider. Nøyaktig. Jeg sørger også for at ovnen er ren. Det gjør et godt inntrykk. Det høres viktig ut. Det gjenspeiler din oppmerksomhet på detaljer. Ja. Har du noen raske tips for å gjøre rengjøringen enklere? Jeg anbefaler å bruke rengjøringsmidler med flere overflater. De sparer tid og krefter. Det er en god idé. Jeg vil definitivt vurdere det. Å holde en rengjøringsplan kan også hjelpe. Det deler oppgaver i håndterbare deler. Det er et godt poeng. En tidsplan kan redusere stress i siste øyeblikk. Ja. Hvilke råd vil du gi til noen som sliter med rengjøring før gjestene? Jeg vil foreslå å fokusere på områder med høy trafikk først. Det kan utgjøre en stor forskjell. Det er et godt råd. Takk for at du delte rengjøringsstrategiene dine, John. Takk, Anna. Jeg likte å diskutere rengjøringsvanene våre. Leksjon 2. Øyeblikk av mot. God ettermiddag, Anna.
hvordan har du det i dag? God ettermiddag, John. Jeg har det bra, takk. Hva med deg? Jeg føler meg bra. Jeg ønsket å diskutere øyeblikk av tapperhet i dag. Det høres spennende ut. Tapperhet kan ta mange former. Jeg er enig. Hva er et øyeblikk du følte deg modig nylig? Nylig holdt jeg en tale på et fellesskapsarrangement. Jeg følte meg ganske nervøs. Det høres utfordrende ut. Hva var temaet for talen din? Jeg snakket om viktigheten av samfunnsengasjement. Det er et tema jeg bryr meg dypt om. Det er et viktig tema. Hvordan forberedte du deg til talen din? Jeg øvet mange ganger foran venner. Tilbakemeldingene deres hjalp meg med å forbedre meg. Det er en flott strategi. Følte du deg fortsatt engstelig på dagen for talen? Ja, jeg kjente sommerfugler i magen, men jeg minnet meg selv på budskapet mitt. Det er en god måte å øke selvtilliten på. Hvordan reagerte publikum? De var oppmerksomme og engasjerte. Smilene deres oppmuntret meg til å fortsette. Det høres givende ut. Hva var høydepunktet i talen din? Jeg delte en personlig historie om hvordan samfunnsstøtte forandret livet mitt. Personlige historier kan resonere med andre. Det gjør budskapet relatabelt. Nøyaktig. Jeg tror ekte opplevelser forbinder oss. Har du tenkt på å snakke igjen i fremtiden? Ja, jeg vil dele flere ideer med samfunnet mitt. Det er et prisverdig mål. Det krever mot å snakke offentlig. Takk, John. Hva med deg? Når følte du deg modig i det siste? Jeg følte meg modig da jeg møtte en vanskelig situasjon på jobben. Det høres utfordrende ut. Hva skjedde? En kollega slet med oppgavene sine, og jeg bestemte meg for å hjelpe. Det krever tapperhet. Hvordan nærmet du deg situasjonen? Jeg tilbød min hjelp på en støttende og respektfull måte. Det er beundringsverdig. Det kan være vanskelig å løse problemer direkte. Ja, men jeg ønsker å skape et positivt miljø. Å hjelpe andre er viktig. Jeg er helt enig. Har kollegaen din satt pris på hjelpen din? Ja, de uttrykte takknemlighet. Det styrket vårt teamarbeid. Det er fantastisk. Å hjelpe hverandre kan fremme en sterk arbeidsplass. Nøyaktig. Tror du tapperhet kan inspirere andre? Absolutt! Når vi handler modig, oppfordrer vi andre til å gjøre det samme. Jeg tror det også. Det skaper en ringvirkning av mot. Takk for at du delte dine modige øyeblikk, John. Takk, Anna. Jeg likte å diskutere våre erfaringer med tapperhet. Leksjon 3. Opprette et hyggelig arbeidsområde. God ettermiddag, Anna. Hvordan har du det i dag? God ettermiddag, John. Jeg har det bra, takk. Hva med deg? Jeg føler meg bra.
Jeg ønsket å diskutere arbeidsplasser i dag. Det høres interessant ut. Et hyggelig arbeidsområde kan forbedre produktiviteten. Absolutt. Hva er en måte du holder arbeidsområdet hyggelig på? Jeg pynter skrivebordet mitt med planter. De tilfører liv og farge. Planter kan lyse opp ethvert rom. Hvilke typer har du? Jeg har en liten sukkulent og en fredslilje. De er enkle å ta vare på. Det er gode valg. Synes du at planter hjelper humøret ditt? Ja. De skaper en beroligende atmosfære. Det føles fredelig mens jeg jobber. Jeg kan forestille meg. Har du også noen personlige ting på skrivebordet ditt? Ja, jeg har bilder av familie og venner. De minner meg om gode tider. Det er en nydelig idé. Personlige detaljer kan få et arbeidsområde til å føles mer innbydende. Nøyaktig. Det skaper en følelse av komfort. Hva med deg, John? Hvordan gjør du arbeidsområdet ditt hyggelig? Jeg liker å holde arbeidsområdet mitt organisert. Et ryddig skrivebord hjelper meg med å fokusere. Organisering er viktig. Hvordan holder du det ryddig? Jeg bruker oppbevaringsbokser til forsyninger. Det reduserer rot og skaper plass. Det er en smart tilnærming. Har du noen inspirerende sitater rundt arbeidsområdet ditt? Ja, jeg har et lite brett med sitater. De motiverer meg i tøffe dager. Motiverende sitater kan gi et løft når det trengs. Har du et favorittsitat? Min favoritt er, tro du kan og du er halvveis der. Det er et kraftig sitat. Å tro på seg selv er avgjørende. Ja, det kan inspirere til handling og overvinne hindringer. Hva med musikk? Hører du på musikk mens du jobber? Jeg liker å høre på instrumentalmusikk. Det hjelper meg å konsentrere meg. Det høres fint ut. Musikk kan skape en hyggelig atmosfære for fokus. Absolutt. Jeg liker også å ta korte pauser for å gå utenfor. Det er en god idé. Frisk luft kan friske opp sinnet og kroppen din. Ja, det føles revitaliserende å gå bort et øyeblikk. Jeg tror at balanse er nøkkelen til et hyggelig arbeidsområde. Jeg er enig. Hvor ofte omorganiserer du arbeidsområdet ditt? Jeg endrer layout med noen måneders mellomrom. Det holder ting interessant. Det er en smart strategi. En ny layout kan fremme kreativitet. Ja, det inspirerer til nye ideer og perspektiver. Takk for at du delte tipsene dine, Anna. Disse ideene er inspirerende. Takk, John. Jeg likte å diskutere måter å skape hyggelige arbeidsområder på. Jeg gleder meg til vår neste samtale om å øke produktiviteten. Leksjon 4. Lydene av søvn. God kveld, Anna. Hvordan har du det i dag? God kveld, John. Jeg har det bra, takk. Hva med deg? Jeg føler meg bra. Jeg ville snakke om søvn og lyder i kveld.
Det høres koselig ut. Lyder kan påvirke søvnkvaliteten betydelig. Jeg er enig. Hva er en lyd du elsker å sovne til? Jeg elsker lyden av mildt regn. Det er beroligende og beroligende. Regn er en vakker lyd. Hvordan får det deg til å føle deg når du lytter? Det får meg til å føle meg avslappet og fredelig. Det hjelper meg å sove. Det er fantastisk. Har du noen gang prøvd å bruke en hvit støymaskin? Ja, det har jeg. Det skaper beroligende lyder som ligner på regn. Det høres gunstig ut for søvn. Har du noen andre favorittlyder? Jeg liker også lyden av havbølger. De har en rytmisk kvalitet. Havlyder kan være veldig avslappende. Hører du ofte på dem? Ja! Jeg spiller havlyder når jeg vil slappe av eller meditere. Det er en smart strategi. Meditasjon og avslappning er viktig for trivsel. Absolutt. Hva med deg, John? Hvilken lyd liker du når du sover? Jeg elsker lyden av en knitrende peis. Det føles varmt og trøstende. En peislyd skaper en koselig atmosfære. Hvordan hjelper det deg å sove? Knitringen minner meg om hjem og sikkerhet. Det hjelper meg å slappe av. Det er nydelig. Hva annet gjør du for å skape et fredelig søvnmiljø? Jeg holder rommet mørkt og kjølig. Det forbedrer søvnkvaliteten min. Det er viktig. Et komfortabelt miljø kan gjøre en forskjell. Ja, jeg unngår også skjermer før sengetid. Det hjelper til med å roe tankene mine. Det er et klokt valg. Blått lys kan forstyrre søvnen. Nøyaktig. Har du noen gang prøvd å bruke søvnapper? Ja, jeg har brukt apper med søvnlyder og guidede meditasjoner. De er hjelpsomme. Det er flott. Å finne de riktige lydene kan forbedre avslappningen. Hvilke andre lyder tror du fremmer god søvn? Myk instrumental musikk kan være effektiv. Det bidrar til å skape en beroligende atmosfære. Jeg er enig. Det kan sette en rolig tone for sengetid. Takk for at du delte tankene dine, Anna. Denne samtalen har vært opplysende. Takk, John. Jeg likte å diskutere lyden av søvn med deg. Jeg ser frem til vår neste samtale om avslappningsteknikker. Leksjon 5. Tidsbesparende strategier. God ettermiddag, Anna. Hvordan har du det i dag? God ettermiddag, John. Jeg har det bra, takk. Hva med deg? Jeg føler meg bra. Jeg ønsket å diskutere tidsbesparende teknikker i dag. Det høres nyttig ut. Alle kan dra nytte av å spare tid. Jeg er helt enig. Hva er en måte du sparer tid hver dag på? Jeg tilbereder måltidene mine på forhånd. Det hjelper meg å spise sunt og spare tid. Måltidsforberedelse er en fantastisk strategi. Hvordan gjør du det? Jeg pleier å planlegge måltidene mine for uken på søndager. Jeg lager mat og porsjonerer alt.
Det høres effektivt ut. Hvordan bestemmer du hva du skal lage mat? Jeg velger oppskrifter som kan vare noen dager. Jeg vurderer variasjon også. Det er smart. Oppbevarer du måltidene i separate beholdere? Ja! Jeg bruker klare beholdere for å se hva jeg har forberedt. Det er veldig organisert. Det må gjøre det enkelt å ta et måltid. Har du funnet denne metoden gunstig? Absolutt. Jeg sparer tid på travle hverdager. Jeg kan bare varme opp og spise. Det er en fin måte å forenkle rutinen på. Har du andre tidsbesparende tips? Jeg automatiserer oppgaver når det er mulig. For eksempel setter jeg opp automatiske regningsbetalinger. Det er et klokt trekk. Automatisering av oppgaver kan redusere stress og frigjøre tid. Ja! Det lar meg fokusere på morsommere aktiviteter. Hva med morgenene dine? Hvordan sparer du tid under det ruset? Jeg la ut klærne kvelden før. Det sparer beslutninger om morgenen. Det er et flott tips. Det kan gjøre morgenene mer effektive. Ja! Dessuten tilbereder jeg lunsjen kvelden før for å unngå morgenkaos. Å tilberede lunsj på forhånd er smart. Det må redusere morgenstress. Definitivt. Hva med deg, John? Hvordan sparer du tid hver dag? Jeg bruker en oppgavehåndteringsapp for å organisere timeplanen min. Det høres effektivt ut. Hvordan hjelper det deg med å styre tiden din? Det lar meg prioritere oppgaver og sette påminnelser. Jeg sjekker det daglig. Det er en flott strategi. Å holde seg organisert kan øke produktiviteten. Ja, det hjelper meg å holde fokus på det som betyr mest. Synes du at planlegging av dagen forbedrer tidsstyringen din? Absolutt. Det forhindrer å kaste bort tid på uviktige oppgaver. Tidsstyring er nøkkelen til å nå mål. Har du andre metoder du bruker? Jeg prøver å begrense distraksjoner. Jeg slår av varsler på telefonen mens jeg jobber. Det er en smart idé. Å minimere distraksjoner kan forbedre fokus. Ja, jeg oppfordrer andre til å finne sitt eget stillerom for arbeid. Jeg er enig. Et fredelig miljø er avgjørende for produktivitet. Takk for at du delte dine tidsbesparende strategier, Anna. Takk, John. Jeg likte å diskutere måter å optimalisere dagene våre på. Jeg gleder meg til vår neste samtale om å balansere arbeid og liv. Leksjon 6. En ny tradisjon. Hilsen, Anna. Hvordan har du det i dag? Jeg har det bra, takk, John. Hva med deg? Jeg føler meg ganske bra, takk. Har du tenkt på tradisjoner i det siste? Ja, det har jeg. Tradisjoner kan ha betydelig betydning. Det kan de absolutt. Hva slags tradisjon vil du starte? Jeg vil starte en tradisjon for samfunnsfortelling. Det høres spennende ut. Hva inspirerte deg? Historie forbinder mennesker.
De deler historie og kultur. Jeg er enig. Hver persons historie er unik og verdifull. Nøyaktig. Tenk deg å samles en gang i måneden for å dele historier. Det vil skape et sterkt bånd mellom medlemmene i samfunnet. Folk kunne dele morsomme, tragiske eller inspirerende historier. Dette kan hjelpe andre til å lære om forskjellige perspektiver. Ja, og det vil oppmuntre til kreativitet og uttrykk. Har du vurdert hvor dette ville finne sted? Kanskje en lokal park eller samfunnshus. Det ville være tilgjengelig for alle. I tillegg kan det være en uformell atmosfære, noe som gir komfort. Komfort er viktig for åpen historiefortelling. Vil du delta på et slikt arrangement? Jeg vil gjerne dele en historie. Hva med deg? Jeg vil fortelle historien om bestemoren min. Det høres fengslende ut. Hva gjorde hun? Hun reiste verden rundt og opplevde mange kulturer. Det må ha vært utfordrende, men berikende. Faktisk lærte det henne motstandskraft og tilpasningsevne. Dette er viktige egenskaper. Hva annet vil du inkludere? Jeg vil oppfordre deltakerne til å dele sine egne tradisjoner. Det kan føre til et rikt billedvev av historier. Nøyaktig. Hver tradisjon har sin egen betydning og sjarm. Det kan til og med inspirere andre til å skape nye tradisjoner. Det er målet, John. Å inspirere og forene. Hva annet kan vi gjøre for å fremme denne tradisjonen? Vi kan bruke sosiale medier for å nå et bredere publikum. Det er en god idé. Sosiale medier forbinder mennesker over hele verden. Ja, og vi kan lage en hashtag for å spre bevissthet. Hvilken hashtag vil du foreslå? Kanskje hashtag Community Stories eller hashtag Tales Beyond Borders. Disse navnene er tiltalende og relevante. Takk skal du ha. Jeg håper folk vil bli med oss. Jeg tror de vil. Det høres spennende og engasjerende ut. Egentlig? Hva annet syns du vi bør vurdere? Vi må involvere lokale skoler og organisasjoner. Flott forslag. Å involvere ungdom kan fremme kreativitet tidlig. De kan dele historier som gjenspeiler deres erfaringer. Ja, og det vil fremme dialog mellom generasjoner. Det kan øke forståelsen på tvers av aldersgrupper. Det vil også skape gjensidig respekt i samfunnet. Denne tradisjonen kan virkelig forandre nabolaget vårt. Jeg håper det. Jeg brenner for å koble mennesker sammen. Lidenskap er smittsom og kan motivere mange. Takk for støtten, John. Det betyr mye. Jeg er alltid her for å støtte verdifulle ideer. Vi bør diskutere logistikk snart. Absolutt. Planlegging er avgjørende for lykkes. Hvilken dato tror du vi bør sikte på? Kanskje den første lørdagen i måneden?
Det høres perfekt ut. Det ville være en betimelig samling. Avtalt. Det burde være noe folk ser frem til. Jeg er spent på å se det utfolde seg. Jeg også, Anna. La oss gjøre denne tradisjonen til virkelighet. Sammen kan vi oppnå store ting. Jeg gleder meg til vår første historiefortelling. Leksjon 7. Refleksjoner ved solnedgang. Hva er et spørsmål du stiller deg selv på slutten av dagen? Jeg spør ofte meg selv, har jeg fått mest mulig ut av dagen min? Det er et dypt spørsmål. Hva får deg til å føle at du lyktes? Jeg føler meg vellykket når jeg fullfører oppgavene mine. Jeg reflekterer også over samspillet mitt med andre. Det er innsiktsfullt. Tror du forhold bestemmer suksessen vår? Ja, forhold er avgjørende. De former våre opplevelser og følelser. Hvordan pleier du disse forholdene? Jeg investerer tid i dem. Lytte og forståelse er viktig. Tror du teknologi hjelper eller hindrer denne prosessen? Det er et tveegget sverd. Teknologi forbinder oss, men det kan skape avstand. Det er et interessant perspektiv. Bruker du sosiale medier ofte? Jeg bruker det, men jeg begrenser tiden min. Det kan være overveldende. Hvordan balanserer du online-liv og det virkelige liv? Jeg prioriterer ansikt-til-ansikt-interaksjoner. De føler seg mer meningsfulle. Det er en klok tilnærming. Hva liker du på fritiden? Jeg elsker å lese og utforske nye steder. Det gir næring til kreativiteten min. Utforskning kan være berikende. Hva var ditt siste eventyr? Jeg besøkte en by i nærheten sist helg. Atmosfæren var sjarmerende. Det høres herlig ut. Fant du noe spesielt minneverdig? Ja, jeg fant en sjarmerende liten kafé. Kaffen var utsøkt. Kaffe kan virkelig være en herlig opplevelse. Hva er din favoritttype? Jeg liker en sterk espresso. Det holder meg energisk. Jeg foretrekker en latte. Det føles trøstende. Hva med mat? Jeg elsker å prøve forskjellige retter. Hver og en forteller en historie. Hva var den mest uforglemmelige retten du smakte? En krydret thailandsk curry. Det var et utbrudd av smaker. Det høres fristende ut. Liker du å lage mat? Jeg elsker å lage mat. Det er et kreativt utløp for meg. Hva er signaturretten din? Min signaturrett er hjemmelaget pasta. Det er alltid en crowd pleaser. Jeg vil gjerne prøve det en dag. Hva inspirerer matlagingen din? Å reise inspirerer meg. Hvert sted bringer nye smaker og teknikker. Er det noen steder du ønsker å besøke? Jeg drømmer om å besøke Italia. Kjøkkenet deres er legendarisk. Italia ville vært en utrolig opplevelse. Hva appellerer til deg mest? Kulturen, historien og selvfølgelig maten.
Det høres ut som en perfekt blanding av opplevelser. Hva motiverer deg til å reise? Jeg søker nye perspektiver. Reise åpner tankene mine for forskjellige kulturer. Det er et fantastisk syn. Hvordan bærer du disse opplevelsene hjem? Jeg innlemmer dem i livet mitt. Jeg prøver nye oppskrifter og deler historier. Å dele historier er viktig. Det forbinder oss. Hvilken historie liker du mest å dele? Jeg liker å dele historier om eventyrene mine. Hver og en har en leksjon. Leksjoner er uvurderlige. Hva er den viktigste leksjonen du har lært? Jeg lærte at tiden er dyrebar. Det bør brukes klokt. Det er en kraftig leksjon. Hvordan sikrer du at du gjør det? Jeg reflekterer over dagen min regelmessig. Det hjelper meg å prioritere tida min. Refleksjon er nøkkelen. Har du lært noe overraskende under refleksjonen dine? Ja, jeg oppdager ofte at enkle øyeblikk betyr mest. Enkle øyeblikk gir glede. Hva er et enkelt øyeblikk du verdsetter? En solnedgang sett med en venn. Det var rolig og vakkert. Naturen har en måte å berolige sjelen vår på. Oppsøker du ofte slike øyeblikk? Det gjør jeg. De hjelper meg å lade opp og finne klarhet. Klarhet er viktig. Det lar oss fokusere på det som virkelig betyr noe. Absolutt. Jeg fokuserer på takknemlighet. Det skifter perspektivet mitt. Takknemlighet kan forandre livene våre. Hva er du mest takknemlig for? Jeg er takknemlig for støttende venner og familie. De løfter meg opp. Støtte er viktig. Det er det som gjør vanskelige tider håndterbare. Ja, jeg setter pris på de som løfter humøret mitt. Hva med deg? Jeg er takknemlig for muligheter til å lære og vokse. Kontinuerlig læring er viktig. Det holder livet spennende. Det gjør det virkelig. Hva er noe nytt du vil lære? Jeg vil lære et nytt språk. Det åpner for nye kulturer. Det er et edelt mål. Hvilket språk interesserer deg mest? Jeg er tiltrukket av spansk. Det er utbredt og vakkert. Spansk er virkelig et nydelig språk. Har du begynt å lære? Jeg har begynt med nybegynnertimer. Det er utfordrende, men morsomt. Det er flott. Konsistens er nøkkelen til språkopplæring. Jeg er enig. Hva med deg? Hva vil du lære? Jeg ønsker å forbedre mine offentlige taleferdigheter. Det er en verdifull ressurs. Offentlig tale kan øke tilliten. Hvordan planlegger du å forbedre deg? Jeg planlegger å bli med i en lokal taleklubb. Øvelse gjør mester. Det høres ut som en produktiv strategi. Jeg ønsker deg suksess. Takk skal du ha. Kanskje du kan bli med meg en dag. Det ville være spennende. Vi kan hjelpe hverandre. Samarbeid fører ofte til gode resultater.
Å lære sammen kan faktisk være berikende. Det ville være hyggelig å dele erfaringer og vekst. Leksjon 8. Bøkenes komfort. God kveld, Anna. Jeg håper du har det bra. God kveld, John. Jeg har det veldig bra, takk. Hva med deg? Jeg har det også bra. Jeg har tenkt på bøker i det siste. Bøker kan være veldig trøstende. Har du en favoritt? Det gjør jeg faktisk. Jeg kommer ofte tilbake til en bestemt bok. Det er interessant. Hvilken bok gir deg trøst? Boken er Stolthet og fordom. Jeg synes det er herlig. Jane Austens roman? Hva liker du med det? Jeg setter pris på karakterutviklingen. Elizabeth Bennet er sterk og intelligent. Jeg er enig. Hennes vidd er forfriskende. Den sosiale kommentaren er også relevant. Nøyaktig. Det gjenspeiler samfunnets press på kvinner. Det gjør det. Og romantikken er fengslende. M.R. Darcy er en overbevisende karakter. Ja, han gjennomgår betydelig vekst. Hans reise er inspirerende. Leser du denne boka ofte for trøst? Ja, jeg finner trøst i sidene. Den kjente historien er beroligende. Det er en trøst å komme tilbake til noe du elsker. Jeg gjør det samme. Hvilken bok kommer du tilbake til for trøst? Jeg leser ofte Alkymisten av Paulo Coelho. Det er et fantastisk valg. Hva trekker deg til det? Temaene drømmer og skjebne er kraftige. Jeg er enig. Reisen til selvoppdagelse er universell. Ja! Santiagos reise resonerer hos mange mennesker. Har du lest den flere ganger? Jeg har lest den 4 ganger. Hver gang lærer jeg noe nytt. Det er skjønnheten i god litteratur. Det utvikler seg med leseren. Nøyaktig. Hvilken trøst finner du i stolthet og fordom? Humoren i dialogen får meg til å smile. Det lindrer stress. Humor kan være veldig terapeutisk. Det letter tunge dager. Faktisk ler jeg ofte høyt når jeg leser den. Det er fantastisk. Latter er viktig. Det er det virkelig. Deler du favorittbøkene dine med venner? Det gjør jeg. Jeg liker å diskutere litteratur. Det åpner for dialog. Det er en fin måte å koble til. Delte historier skaper obligasjoner. Absolutt. Anbefalinger kan føre til nye funn. Har du anbefalt The Alchemist ennå? Ja! Jeg har delt det med mange venner. De setter alltid pris på det. Det er fantastisk. Å dele komfort er en gave. Jeg er enig. Det bygger et fellesskap av lesere. Hvilke andre bøker anbefaler du? Jeg elsker også To Kill a Mockingbird. Den har dype leksjoner. Nok en klassiker?
Det fremhever moralsk mot. Ja, det gjør det. Historiefortellingen dyp. Bør vi vurdere å opprette en bokklubb? Det en strålende idé. Det vil fremme gode diskusjoner. Jeg vil like å utforske forskjellige perspektiver. Meg også. Det kan være veldig berikende. La oss starte med favorittene våre. Ja! Vi kan invitere andre til å bli med. Det høres lovende ut. Jeg gleder meg til det. Det gjør jeg også. La oss planlegge vårt første møte snart. Jeg vil samle litt materiale til diskusjon. Perfekt. Jeg vil forberede noen spørsmål. Sammen skaper vi en hyggelig opplevelse. Absolutt. Litteratur bringer oss sammen på fantastiske måter. Jeg kan faktisk ikke vente. Det blir en herlig reise.